Ja, president, vi lever i ei urolig tid. De siste åra har vi måtte hantere ein omfattande pandemi og svikt i forsyningslinjer, og vi opplever igjen krig i Europa. Svikt i verdikjeder har vist oss at strategisk autonomi over kritiske ressurser er viktigere enn noen gang. Det er derfor nødvendig å ha et større fokus på å sikre verdikjeder, tilgang på naturressurser, råvarer og komponenter, og ikke minst ha en plan for hvordan vi kan sikre oss disse i framtiden. Høyre er bekymret for at vi ikke har tatt disse utfordringene innover oss i tilstrekkelig grad, og at regjeringens melding også bærer preg av det. Rett nok blir legemidler og korn nevnt i beredskapssammenheng, men meldingen mangler til dømes et overordnet fokus på sikkerhetsutfordringene Norge vil møte i årene som kommer. Meldingen har få skildringer av utfordringer knyttet til robuste verdikjeder og tilgang på råvarer og materialer for de statlige selskapene, hvor egenskaper blir grunngitt i omsyn til samfunnssikkerhet og beredskap. Det kan her vises til hvor viktig det er at vi til enhver tid har oversikt over hva innsatsfaktorer de grunnleggende nasjonale funksjonene våre er avhengig av for å kunne oppfylle samfunnsoppgavene sine. Som dømme på en strategisk ressurs som ikke er omtalt i meldingen, kan nevnes kritiske mineraler, hvor situasjonen er at noen få globale marknadsaktører framover kan bruke tilgangen på det som et geopolitisk verktøy. Videre blir det vist til at EU nå aktivt vil møte disse utfordringene gjennom mellom annet Critical Raw Material Act, som har som mål å fokusere på og sikre tilgangen til slike råvarer. At uavhengighet og strategisk autonomi i levering av denne type materiale er avgjørende, blir ytterligere forsterket ved at etterspørselen av disse mineraler vil øke vesentlig i årene fremover, ikke minst på grunn av det grønne skiftet. Sett i lys av den geopolitiske situasjonen vi står i, herunder hvor viktig beredskapsomsyn er for strategisk egenskapet, er det derfor nødvendig at det blir utarbeidt en vurdering av hvordan Norge kan sikre kontroll over strategisk viktige verdikjeder i lys av den nye geopolitiske situasjonen, og om det har implikasjoner for det statlige egenskapet. Forslag 1 handler nettopp om det, som flere av representantene fra Høyre og andre partier har vært innom i dag. Så helt til slutt, president. Høyre vil også stemme for romertall 1, som da altså vil føre til at du da får en samlet komité. Tack.